Paul. Og her kommer også Madrid, som har vunnet den gjeveste Europacupen. Hele hjemmelaget må score for å komme seg til nok. Og på topp da, Benzema, Vinicius Junior, og så er det Valverde da, som het i alt det som er posisjonen. Kevin De Bruyne skal lede troppene på den. Semifinale, Pep Guardiola. Det er unikt. Det er historisk. Gitt La Liga-titlen. Ja. Foden. Røstes. Så er det om hjelp fra tribun. Ja, det er ikke vondt å be. De som har defensiv soliditet til kveldens hjemmelag. Elisa settes under press av den andre finalen på to år. Cancelo. Carva. Så kommer han legge mot Benzema. Han får en ganske stor mulighet der. Han blir stående veldig alene. Med finner Bernardo Silva. Men la oss håpe at dette er sånn denne kampen kommer til å bli. Vinicius Junior. Ederson har ikke stress i sitt vokabular. Han tar det pent og rolig. Ja, Madrid. Elna på... Lekst. Ja, en tøff takling der. På grensen til gult kort. Knyttnever og albuer og knær involvert. Det var det ikke. Riyad Mahrez med dødball. Noe de aldri har greid i kveld. De har aldri gått også fra Kroos. Carvajal. Valverde. Åh! Det er to avslutninger det. På drøyt 11 minutter. Carvajal. Nå er det Brønne der han veldig ofte med til høyre. Avslutningen er bra. Det er snert i den. Ingen vanskelig redning for... Nøler litt lenge. Vinicius Junior følger opp. Det er hjemmelaget som er skarpest her. Det er godt. Passningen har aldri fått den. De Bruyne. Han er lekke. Bernardo Silva! Han får til en knallgod avslutning der. Med feil bein. Cancelo. Her da, De Bruyne. Litt uryddig første touch. Da er det bedre at Jesus tar denne avslutningen. Ser disse feilene, de spitter. Tunnel, det gikk ikke. Hvorfor da? Ikke bare prøve igjen. Og så blir det suksess. Toni Kroos. Oh! Tar på en spiller, så det ender med en corner. Løfter den helt over mot Militao. Eller Loko har et ut. Hvis ikke han får gul kort nå, så kommer han aldri til å få gul kort i denne kampen. Unngå feil, unngå å komme under. Ja, man vil beholde bra. Helt bra. Cancelo. Bernardo igjen. Foden. Ja, det er en glimrende avslutning der. Bestemmer seg. Han her skal jeg følge. Meget god avslut. Kyle Walker henger på. Innenfor mål Benzema. Mendy. Her har noen sett der. Benzema alene igjen nå! Flagg oppe. Jeg tror det var en offside. Og vil si støtte. Så kommer innlegget. De Bruyne sliter seg løs. Og så kom... De Bruyne. Utfor Carvajal. Og det står med stikker av, men der kommer Real Madrid. Kom, sjokk opp! En gigantisk mulighet! Solbakken her nede i Madrid, og han snakker med meg i pausen. Han mente at Real Madrid var... Jesus, han har fått opp farten her. Oh.
ikke et forloven. Dette jo ren sabotasje på Icon. Han har vært ute. Ruben Dias holder på å gå seg bort da. Vi får opptatt av å ha Kyle Walker. Vi trenger å se laget sitt score et mål. Minst et mål. Har fått det nå. Kevin De Bruyne. Hvis de får rettvendt seg mellomrom. Derfor har Real Madrid lagt den inn. Løper i hverandre, Walker. Får et utspillet av Courtois. Da Silva kan sette fart på og gjøre det. Og den fin. Mares! Manchester City tar ledelsen! Og det Riyad Mahrez som gjør det! Og nå det Asensio. For en suser. Veldig synlig offensivt, men han først får muligheten. Da lurer han både. Bernardo Silva. Snubler den ut til corner, Nacho. Hans første scoring. Og her kommer Grealish. Det å sette i gang en kontering. Real Madrid har fint lite balanse i dag. Holder ballen i laget. Cancelo! Oi! Også så hardt arbeidende. Samtlig i mørkeblått. Det ikke... Grealish igjen. Ny avslutning like utenfor denne gangen. Benzema. Fint trekant. Også nesten Asensio. Kamavinga mot Benzema. Det en bra ball. Han får lagt inn! Og der er det igjen! Har du sett? Det liv i denne matchen også. Selv når vi her i det siste ordinære spillet minutt. Carvajal. Får lagt inn! Benzema, Rodrigo, og så det sånn ut og redder.